Vi skal gjøre det veldig kjapt. Egentlig det vi hørte om nå, det er Guds visjon for våre liv. Ok, jeg tror det er ikke å tro. Vi vet at det er mange mennesker og også åndskrefter som har visjoner for oss. Men Gud har en visjon. Han står bak det. Og dette med visjon, det har noe med å se, ikke sant? Med å bruke øynene og se det for seg. Og Jon Roger sa det et par ganger, det er vanskelig å se det for oss en gang. Ja, det er vanskelig å se. Det er så perfekt. Ordet perfekt er vanskelig for oss å fatte. Ordet evighet er vanskelig for oss å fatte. Vi er vant med ting som begynner og slutter med, fra melkekartongen som har en sånn holdbarhetsdato, til mennesker som har gravstein til slutt. Det er for stort for oss å skjønne, men det er akkurat det som er Guds visjon for oss. Og saken er at visjonen som Gud har for oss, den lever nå. Det er nå. Det er nå det forsynes. Det er nå vi trenger hverandre. Det er nå vi trenger å styrke hverandre, sånn som vi snakket den første kvelden. I denne sannheten, at vi er gjennom, og vi kommer til å gå gjennom trengsler og rier og så videre, men den fødsel er noe perfekt. Noe som ikke har døden. Ordet døden stempler på det. Altså, igjen, det er for stort å fatte, men det som gjelder, det er hva som skjer nå, mens klokka tikker, ikke sant? I ordspråkene 29:18 står det at uten åpenbaring, eller uten visjon, på hebraisk står det, samme ord for visjon, uten visjon blir folket ustyrlig. Vi blir ustyrlige veldig fort. Vi blir forvirret veldig fort. Vi begynner å gå våre egne veier veldig fort. Det skal ikke mye til. Gud sier vi trenger en visjon. Det er noe vi prøver å... Jeg kunne gått nå nesten en og en her og spurt, hva mener du er Guds visjon for ditt liv? Hva mener du er Guds visjon for din menighet? Og det er noe vi, i alle fall i vår menighet, prøver å spørre oss selv og minne oss selv om, med jevne mellomrom. Fordi også den beste visjonen og den kan glemmes. Og det er trist når vi glemmer hva er det Gud har kalt oss til å gjøre, mens han holder på å gjøre det bare han kan gjøre. Ikke sant? Vi har en sånn arbeidsfordeling med Gud. Charles sa det her tidligere i dag, at en blyant må spisses. Ikke sant? Jeg liker å bruke dette bildet med et skilt. Du har et skilt utenfor en forretning eller en menighet. Vi har et skilt utenfor vår kirke også. Skilt må være synlig. Ellers er det ikke noe poeng i det. Et skilt må være leselig. Ellers er det ikke noe poeng i det. Et skilt må være vedlikeholdt. Ikke sant? For skiltet utsettes til vær og vind og sol og regn og alt mulig, ikke sant? Skilt kan være utsatt til tagging også. Vi har en fiende som liker å tagge og skrive over det som egentlig står der, som er Guds plan og Guds vilje for oss. Vi må passe på at det er rent, at det er tydelig, at det er leselig, både for vår del og for andres del. Er våre liv tydelige? Er våre liv leselige for andre? For hverandre? For oss? Som troende? Og jeg må si at vi føler oss hjemme her i den konferansen Bjørg og jeg. Altså det er akkurat vi føler, det er akkurat det som er Guds hjerte. Guds hjerte for Israel, men Guds hjerte for Norge. Det han ønsker at vi skal være for hverandre også. Dere vet at vår menighet i Haifa heter Beit Eliyahu, som betyr Elias sitt hus. Og profeten Elia stod på Karmelfjellet. Gud hadde en tanke om visjon for Elia, og han var litt sånn frem og tilbake. Men han opplevde også hvor stor Gud er. Og Gud var stor når Elia gjorde noe veldig enkelt. Og da han ba slik til Gud i 1. Kongebok 18, vers 36. Herre Abrahams, Isaks og Israels Gud. Det er det han heter. Så kan erstatningsteologer si det de vil. La det i dag bli kjent at du er Gud i Israel. Er det vår visjon? Er det vi ønsker? La det i dag bli kjent at du er Gud i Israel. Men han stopper ikke der. Og at jeg er din tjener. Av og til har vi ikke noe problem med å be Gud gjøre det kjent blant deg, blant de, men hold meg utenfor. Altså, jeg skal bare sitte her og... Nei,
Han tør å be Gud, jeg ønsker at du skal bli kjent, men enda en ting skal bli kjent. For du har en visjon for mitt liv, at jeg er din tjener. Og at det er på ditt ord jeg har gjort alt dette. Det er på ditt ord jeg har gjort alt dette. Det er ikke mitt påfunn. Det er ikke at jeg er så smart at jeg kom på en visjon for mitt liv. Å ja, det høres bra ut. Det er sånn jeg kommer til å... Og sånn sier man på norsk, to fulfill myself. Og finne mening med mitt liv. Jeg fant en mening med mitt liv. Jeg fant en grunn til å stå opp om morgenen og gjøre det jeg gjør. Nei, det er på ditt ord jeg gjør det jeg gjør. Det er på ditt ord jeg går der du sender meg. Og det er på en måte et vers som følger, i hvert fall vi ber at vi må aldri glemme det som en visjon for, også for vår menighet, men jeg tror det gjelder oss alle sammen som kristne. Det gjelder oss alle sammen som menigheter, og selvfølgelig også som en organisasjon. For å gjøre visjonen, i hvert fall på min del, veldig klart, og jeg tror jeg delte det med noen av dere før, også når dere besøkte oss i menigheten. Jeg lærte å spørre meg selv to spørsmål før jeg skal frem og forsyne. Uansett i hvilken sammenheng det er, om det er i menigheten, eller på en konferanse, eller i ungdomsgruppa. For det første spørsmålet, og det er dere som er forkynnere, for å se om dere tør å gjøre det. Det er tøft. Hvis apostlene satt i benkeradene der det står forkynne, Paulus og Peter og Johannes og hele gjengen, ville de ha sagt amen til det dere forkynner? Det er en gammel pastor som er hos Jesus nå som har lært meg dette spørsmålet. Han sa, hvis du ønsker virkelig å tjene Jesus og virkelig være en hyrde for Jesu menighet, du må lære trofasthet, og du må lære hvem du er trofast mot. Hvis du er i tvil at Paulus satt der og sa, hva er det han snakker om? Det var veldig så kreativ denne forkynneren var. Det har vi aldri sagt. Det står ikke noe sted. Da kan du ligge og tie still. Du kan ligge og tie. Med dine tanker, dine ord, dine meninger, dine formuleringer, dine powerpoint, dine whatever. Det er et tøft spørsmål. Etter hvert som mine barn vokste opp og ble tenåringer, så begynte jeg å spørre meg selv enda et spørsmål. For det handler også om vår visjon som menighet. Det handler om vår visjon som troende. Det handler om vår visjon som et skilt som må leses. Eller Paulus bruker et bilde som et brev. Kristi brev som må leses. Og det er følgende. Hvis du er veldig sikker på at det du forkynner er etter Guds ord. Peter ville sitte i kirka og sier bare amen. Ja, det har vi sagt før. Bra, ok. Det er ikke noe nytt. Vi er så opptatt alltid av noe nytt, noe nytt, noe nytt. Ikke noe nytt, ingenting oppgradert. Helt perfekt, akkurat det Gud har sagt. Så kommer det andre spørsmålet. Hvis min datters veninner kommer, kan hun invitere dem til vår menighet? Kan jeg invitere en ikke-troende på en Israels konferanse i Grimstad? Og han kommer til å skjønne evangeliet. Han kommer til å høre evangeliet. Han kommer til å bli en anledning til å respondere til Gud. Eller snakker vi vårt eget språk, vår egen flotte kristne kultur. Vi skjønner hverandre, vi hadde gilt sammen. Helt vilt. Seriøst altså, jeg spurte meg selv dette spørsmålet. Kan min datter invitere sine veninner som er 15-16 år gamle, og de skal skjønne hva vi snakker om, når vi taler sannheten. Og så gikk våre barn inn i militæret. Kan de invitere sine medsoldater i vår menighet? Og de kommer til å oppleve at de er hjemme et trygt og godt sted, men der de hører evangeliet, og der de kan si til Jesus ja eller nei, men de vet hva de sier nei til. Og så etter hvert gikk de på universitetet, og hun eldste datter vår er en doktor i biologi. Kan hun invitere sine veldig smarte, supersmarte kamerater, studiekamerater, doktor i fysikk og jeg vet ikke hva, og han skal oppleve at, ok,
Jeg skrev et kort vitnesbyrd om at hvis det skjer at mennesker kommer til Guds menighet, det er en sånn konferanse, og de møter Guds ord, Guds levende ord, for Jesus lever, alt dette er, ikke sant? Det var noe der i 1. Korinterbrevet, ikke sant, 15, at Jesus er oppstått. Hvis han ikke lever, så er alt forgjeves. Alt det vi holder på med er ikke verdt noen ting. Men hvis Jesus lever, da er det han som virker å gjøre noe. Og et bevis på det, og en utfordring for oss å være trofaste med det vi gjør, og holde oss til Guds visjon for oss, det er et eksempel på en som heter, ja, jeg kan si navnet, hun heter Anna, og hun var en student i biologi, og der vet vi biologi, det er den mest kanskje antikristelige, hva heter det for noe, darwinistisk, eller hva det måtte være. Hun ble invitert av en studiekamerat. Han sa, ja, du kan gå i den menigheten. Han gikk ikke i vår menighet, men han sendte henne til vår menighet. Og jeg glemmer ikke at hun satt bak i salen med et hefte sånn, med et sånn alvorlig ansikt. Og han kamerat som sendte han, han skrev til meg på WhatsApp sånn, du, jeg håper at du taler virkelig evangeliet inn i hennes hjerte. Jeg sa, ja, jeg vet ikke hvordan det skal gå, for vi går gjennom 1. og 2. Thessalonikerbrev nå, så det er kanskje ikke akkurat det mest kirke, altså fremmedvennlig, men det er det vi studerer, det er det vi går gjennom, det er det vi ønsker å være trofaste mot. Og tro det eller ei, i løpet av 2 måneder, hun kom hver sabbat, gikk sammen med oss gjennom 1. og 2. Thessalonikerbrev. Jesus kom igjen, det er dømmedag, Jesus kom til alt det vi har hørt om i dag. Og du kunne se hvordan ansiktet hennes ble forandret fra sabbat til sabbat. Hun var så anti, så morsk, så nesten sint, bare hun hørte ordet Gud. Gud har rørt ved hennes hjerte. Hun er blitt etter hvert, hun gifte seg og bodde i nærheten av Tel Aviv, og der ble hun en ungdomsleder som brenner for Bibelen og Bibelens troskap, som en biolog. Og nå flytter hun sammen med mannen og 2 små gutter tilbake til Haifa, og så går i menigheten nå, igjen hos oss. Det er ikke oss. Det er ikke oss. Det kan ikke være oss. Det er umulig. Det samme gjelder med Janne, jeg som hun har kommet fra en veldig sekulær bakgrunn. Hun begynte å gå i menighet for 2 måneder siden. Igjen, hun er ikke troende enda, dere kan godt be for henne. Men hun kom akkurat på den gudstjenesten. Vi gikk gjennom Kolosserbrevet. Vi kom til Kolosserbrevet 3, der det står, og hun kommer som en israelsk, sekulær, superfeministisk dame. Og gjett hva er teksten akkurat den sabbaten? Kvinnen skal underordne seg sin mann. Det står i Bibelen faktisk, bare så folk nesten har glemt det. Vi er tro mot skriften. Hva ville Paulus sagt hvis han satt i benkradene, og vi ville hoppe over dette verset, for det passer ikke i våre dager? Nei. Og gjett hva skjedde? Hun kom til meg etterpå, og sa, jeg aldri følt meg så hjemme noe sted. Det var så fantastisk å høre. Vet dere hva hun sa? Gjennom undervisningen om mann og kvinne i ekteskapet, møtte hun Jesus. Hun møtte evangeliet. Hun møtte ikke bare ekteskapsteologi. Hun møtte Jesus. Hun er ikke overgitt seg helt til Jesus enda. Hun fortsetter å be for. Men hun fortsatte å komme helt til vi reiste til Norge nå. Jeg håper hun fortsatt der nå. Igjen, Gud har en visjon for oss mens vi venter at han skal oppfylle sin visjon for oss. La oss passe på at dette skiltet er leselig, er tydelig. Det siste vår verden trenger, det er utydelige kristne, utydelige menigheter, utydelige organisasjoner. Det siste de trenger i en verden som er så forstyrret. Hva står det i verset? Uten visjon blir folket ustyrlig, forvirret. Skal vi be?
Takk, far, for at du er god og trofast, uforanderlig, evig. Takk, Herre, for du har en visjon for oss. Akkurat når du ser oss her, du ser oss også med evige øyne. Hjelp oss til å virkelig leve dette livet i dine planer og dine tanker for oss. Som er ikke til ulykke, men gode tanker. Perfekte tanker. Og takk for at du har all makt i himmel og på jord. Til å oppfylle hver eneste løfte. Til hver av oss her. Til ditt folk i Israel. Takk for at du har bundet oss sammen med dette folket. Under samme plan, samme visjon. Samme ønske om å ha oss med deg i all evighet. Jeg ber at du skal gi oss den nåden til å være lydhøre når du kaller oss til å følge deg, når du kaller oss til å vitne, når du kaller oss til å løfte fram evangeliet som er din kraft til frelse. Herre, du ser denne jenta jeg nevnte nå, det du skal fortsette å arbeide hennes hjerte, og bare vise henne hvem du er. Vi kan ikke, uten deg kan vi intet gjøre. Det er fortsatt sant. Men med deg er vi mer enn seire. Takk for din seier, Jesus. Takk for at du lever. Takk for at du var, og du er, og du kommer. I ditt navn ber vi. Amen. Amen.